Velkommen. Vi skal nå se litt nærmere på matematiske modeller. En matematisk modell er rett og slett et uttrykk, gjerne et funksjonsuttrykk, som beskriver en situasjon, eller prøver å etterligne en situasjon. I dette eksempelet så skal vi se på en matematisk modell som beskriver sammenhengen mellom omkretsen og radiusen til en sirkel. I det bildet som vi ser her, så har vi fire sirkler med forskjellig omkrets. Vi har en liten sirkel, så har vi en litt større en, enda større en, og en stor sirkel. Disse sirklene har, hvis vi måler, forskjellig radius, og radiusen til den minste sirkelen, den er på 0,310. Måler vi radiusen til den blå sirkelen, så vil vi se at den har en radius på 1,40. Den grønne sirkelen har en radius på 2,30. Og den gule sirkelen har en radius på 3,30. Ja, men ville ikke noe enheter. Forholdene blir det samme, og dette her kan måles i millimeter, centimeter, meter, eller hva man skulle ønske. Når vi nå skal lage en matematisk modell, så er vi ute etter å finne det matematiske uttrykket som beskriver denne sammenhengen. Så la oss begynne å se litt nærmere på de tallene vi har, og sette det opp i en tabell. Da setter jeg opp radiusen og omkretsen i en tabell. Da har vi at radiusen til den minste sirkelen, 0,310, det tilsvarer en sirkel med omkrets 1,95. Sirkelen med radius 1,40 tilsvarer en sirkel med omkrets 8,80. Radius 2,30 tilsvarer en sirkel med omkrets på 14,5. Og til slutt, radius 3,30 tilsvarer en sirkel med omkrets 20,5. Her har vi nå radius og omkrets for hver sirkel bortover. La oss lage et koordinatsystem hvor vi plotter disse verdiene, slik at vi har langs x-aksen så har vi radius. Og langs y-aksen, eller oppover y-aksen, så har vi sirkelens omkrets. Så skal vi se om det er noen sammenheng mellom disse to størrelsene her. La oss merke aksene. 1, 2, 3 og 4. Omkretsen er litt større, så da kan vi bruke litt større tall her. 5, 10, 15 og 20. Det vi gjør nå er at vi ser på hver kolonne, altså samhørende verdier. Og hvis vi har en radius på 0,3 cirka, så er vi omtrent her sånn. Og da skal omkretsen være på nesten 2. Da får vi et punkt her. Sånn cirka. Det blir ikke helt nøyaktig når man gjør det for hånd, men det blir nøyaktig nok. Det neste punktet, da har vi en radius på 1,4, det er omtrent her, og da er omkretsen 8,8. Da går vi oppover til vi er på 8,8, så setter vi et punkt her, rett ovenfor x-verdien 1,40, så går vi 8,80 opp.
2,30 opp til 14,5. Det er her omtrent. Skal vi se. Sette et punkt der. Sånn. Og den siste 3,30. 20,7. Så da er vi på 3,30 og 20,7. Da får vi et punkt omtrent der sånn. Skulle vi hatt en linjal her, men hvis vi da trekker en linje mellom disse punktene våre her sånn, så ser vi at det blir en ganske rett linje. Så har vi da punktene våre her, slik. Sånn. Da er vi et skritt nærmere en matematisk modell. For da ser vi at vi har plottet punktene for radius og omkrets for sirkelen, så ligger disse på en pen skrå linje. Og da vet vi at alle rette linjer, de kan skrives på formen AX pluss B. Da husker vi kanskje at A, det var stigningstall, og B kalte vi for konstantleddet. Konstantleddet, det er skjæringspunktet med y-aksen. Den ser vi med en gang at B, altså linja, skjærer y-aksen for x lik 0. Da er konstantleddet lik 0. A er stigningstallet, og det er hvor mye linja stiger for hver gang x øker med 1. Hvis vi da leser av når x øker med 1, så ser vi her at vi kan lese av en verdi her sånn. X øker med 1, så går den A opp, altså stigningstallet opp. Så øker vi x med 1 til, så leser vi av her sånn. Kan finnes ut matematisk, men hvis vi leser av, så skal vi få at stigningstallet her er 6,28. Skal man få da. Og da er faktisk funksjonen vår f av x, a, som er 6,28, ganget med x pluss 0. Så dette her er da vår matematiske modell, som beskriver sammenhengen mellom omkrets og radius i en sirkel. Så kan vi se om dette stemmer. Vi vet jo fra før at omkretsen i en sirkel, den er 2 pi ganget med r. Og vår matematiske modell, f av x, den er jo 6,28 ganget med x. Og da ser vi at 6,28, det er jo 2 pi, og r-en er x, fordi langs x-aksen så har vi radius, og f av x, det er jo omkrets, fordi langs y-aksen, altså f av x, det er vår omkrets. Så da har vi ved hjelp av å plotte punkter, tegne en rett linje, finne stigningstall og konstantledd, kommet fram til matematisk modell som beskriver sammenhengen mellom omkrets og radius i en sirkel. Vi ser at det stemmer med formelen som vi kan fra før.